dag er det julaften! Wow! 2023 har vært et helt fantastisk år for kanalen. Jeg har nådd 5000, 10000, 15000 og 20000 abonnementer. Jeg har streamet for første gang. Jeg har blitt gode venner med masse andre YouTuberer. Det eneste er at jeg ikke har begynt å tjene penger fra YouTube. Skjer masse på videoene mine. Jeg trenger watch time. Men jeg har i hvert fall tjent 20 kroner fra donasjoner på streams da. Jeg startet 2023 med å poste masse shorts. Og da mener jeg masse. Og her er den første shorten jeg postet i år. Jeg har hatt en god del rare trender. Og i år har jeg postet hele 60 shorts. Jeez, det er mye. I april ble det tydeligvis TikTok-famous med et uheld. Og nei og sånn, jeg fikk ikke nok penger av det til å kjøpe en yacht. Den 22. mai, altså bursdagen min, postet en Q&A-video. Og det gikk jo for så vidt bra. Men da jeg skulle streame for første gang etterpå, YouTube tok ned streamen min, for de synes jeg så ut som en 4-åring. Den verste delen er at han tok ned Halloween-streamen min også. Og så har jeg streamet et par ganger der chatten min har blitt disablet. Men heldigvis noen ganger der den ikke ble disablet, og jeg kunne ha streamet som vanlig. Men tilbake til videoa. I år har jeg laget noen videoer som har tatt veldig lang tid. Men noe som jeg ikke har brukt veldig mye tid på alltid, er jo ordent håret. Bare se på dette fra august. Det ser ut som hodet mitt ble... Men i år har jeg også hatt julekalender. Obviously, du ser på den nå. Og ja, noen episoder har blitt litt forsinket, som den her. Men mange av dem ble faktisk ganske bra, synes jeg i hvert fall. Spesielt episode 7, når jeg gjenskapte scenen fra hjemme alene. Den var dritartig å lage. Og hvis du har lyst til å lage en julekalender, ikke gjør det. I så fall, begynn i oktober eller noe sånt. Og jeg ble dritlig av å redigere hver dag. Jeg håper i hvert fall at dere ser den kalenderen her neste år også. Takk for at du har sett på i 2023! I 2024 kommer noen store prosjekter her på kanalen, og jeg kommer til å streame masse. Sleng en like, abonner og join Discorden for å støtte kanalen. Det er forresten helt gratis. Takk for meg, og god jul!